mister, hva er navnet? Rydman og Lim. Hyggelig. Unnskyld at jeg sier det, men det navnet hørtes veldig kjent ut. Det kjent. Jeg dømt i en NOKA-saken. Men i dag så jeg bare ute på ferden og koser meg litt. Ja. Sammen med familien. Og, så. Det ikke noe annet. Ute på Grønløka en tur. Ja, her treffer vi alle mulige folk, tydeligvis. Det gjør vi. Ja. Så, men det jo noen år siden NOKA-saken. Det lenge siden. Ja. Så, jeg jo snart ferdig med det, så. Med å zone. Ja. Det en gammel sak. Men det, når du ferdig med zone, du ferdig med zone? Da jeg ferdig med zone. Ja. Så da valgte du av alle steder du kunne gå ut, så valgte du Grünerløkka. Nei, men vi ute sammen med familie og venner. Vi har vært i parken, og vi har vært og grillet litt. Det kunne gått så, ut på Frogner. Ja, men jeg liker meg på Østkanten best. Ja. Det mye bedre her. Hva det beste du kan si om Grünerløkka? Har du bodd i området? Nei, det tilbake til det du sa. Du møter alle mulige mennesker. Ja. Og har det hyggelig i lag og koser oss. Ja. Og hva det verste? Nei, det ikke noe som verst. Treffer media når du skal gjøre på ferd. Det kanskje mindre hyggelig, nei, det hyggelig. Alt hyggelig. Godt. Takk skal du ha. Bare hyggelig.